Ja, så var det dette med Jakobs brev som vi holder på med, og mange sikkert drar et lettelsesukk at vi holder på nærmere slutten her. For ingen skal si noe annet enn at det er tungt stoff. Noen synes det var så lite nåde i Jakobs brev at Luther ville jo ikke ha det med i Bibelen. Han var ikke alene om det. Men det er akkurat denne grensegangen, balansen mellom dette at Guds nåde opptok oss til og fornekte diverse lyster og så videre. Og dette at det er som at man bare seiler på en slags lysere sky gjennom livet av Guds nåde, uten noe delaktighet i vårt eget kristenliv. At det blir bare som en slags skjebne tro, at det som skjer, det skjer, og det som kommer, det kommer. Men vi skal gå inn i slutten nå av det Jakobs brev, det fjerde kapittel, og sist så var vi vel oppover mot i det syvende verset, står det: «Vær derfor Gud undergitt», vi var inne på det sist, «men står djevelen imot, og han skal fly fra dere. Hold dere nær til Gud, og han skal holde seg nær til dere. Tvett hendene dere syndere, og rens hjertene dere tvesinde. Kjenn deres nød og sørg og gråt, deres latter vende seg til sorg, og gleden til bedrøvelse.» Det er jo ikke akkurat så veldig nytestamentlige toner som vi liker så veldig godt å høre, at vi skal slutte å le og heller begynne å gråte og sørge. Men det står noe her: «Ydmyge dere derfor, dere for Herren, og han skal opphøye dere. Baktal ikke hverandre, brødre. Den som baktaler en bror eller dømmer sin bror, han baktaler loven og dømmer loven. Men dømmer du loven, da er du ikke lovens gjører, men dens dommer. En er lovgiver under dommeren, han som er mektig til å frelse og til å ødelegge, men du, hvem er du som dømmer de neste? Og nå, dere som sier i dag eller i morgen, vi vil dra til den by og bli der et år og kjøpslå har vinning, dere som ikke vet hva som skal hende i morgen. For hva er deres liv? Det er jo en røk som viser seg en liten stund, og så blir borte. I stedet for at dere skulle si om Herren vil, så blir vi i livet, og vi skal gjøre dette eller hint. Men nå roser dere dere i deres overmod. All sådan ros er ond. Den som altså vet å gjøre godt og ikke gjør det, har synd av det.» Vi kan stanse der. Når du da ser på det åttende verset: «Hold dere nær til Gud, og han skal holde seg nær til dere.» Så er det jo kanskje den andre veien vi ønsker å ha det, at Herren holder seg nær til oss først, og så skal vi holde oss nær til Herren. Men her er det faktisk at han sier, han appellerer altså ikke til sånn en ineffektiv handling, at vi skal bare sitte der med hendene i fanget, og så skal Gud komme til oss. Men han taler her om å vente på at Herren skal komme deg. Men, og det er det som han taler om her, å forberede seg til dette møtet med Gud. «Gjør dere rede», sier Bibelen, «til å møte deres Gud». Han sier vel til Amos i slutten der, at «gjør dere rede til å møte din Gud». Nå er det i det gamle testamentet på en spesiell måte forbundt med alle mulige slags ritualer, og tvetning og forberedelser, klær og måten å gå på og stå på og til seg på. Som ikke så fremtredende i det nye testamentet, dog allikevel så er det også visse ting i det nye testamentet. Vi har jo for eksempel det fra Rombrevet 12. kapittel: «Jeg formaner dere altså, brødre ved Guds miskunn, at dere fremstiller deres legeme som et levende hellig Gud velbehagelig overfor. Det er deres åndelige gudstjeneste.» Den engelske Bibelen sier «that's your reasonable service», som betyr det er det du kan bidra med i gudstjenesten. Det er å fremstille deg våken, ikke komme sovende på møte fordi du har holdt på med så mye rammel, og at du ikke har mottaker på at det er ikke våkent nok til å ta imot. Men fremstille deg som et levende. Mange kommer halvdøde på møtene og får ingenting ut av det, men fremstille deg som et levende. Forstår du? Våken, levende Gud, velbehagelig offer. Det er den del av gudstjenesten som du kan være med på. Også det å ikke skikke seg like med verden, men bli fornyet ved fornyelse av vårt sinn, så vi kan kjenne hva som er Guds vilje. Det er en måte vi kan stille oss selv innenfor Gud på. Her er det at Jakob taler om det. Jeg har slått opp noen skriftsteder på morgenen i dag. I gamle og nye testamentet så har jeg bare skrevet det ned her for å slippe å slå så mye opp og ned i Bibelen. Men i 2. Mosebok 19 og vers 22, der var det slik at prestene i det gamle testamentet, de som treder Herren nær, sier Moses, skal hellige seg for at Herren ikke skal bryte inn iblant dem. De skal hellige seg for at ikke Herren skal bryte inn iblant dem. Man kunne liksom tenke så at, du vet, den gangen som Akan synder, og Akan hadde stjålet det bannlyste godset, husker du, så du at nå ble det mannefall, og Ai ble ikke inntatt.
Tvert imot så døde unge gutter i Israel som skulle inn og innta løftesland, de døde på grunn av at en mann i menigheten hadde tatt av det vanlige sjøse. Og da er det Josva faller automatisk ned på sitt åsyn. Han faller ned på bakken i bøn og tenker at dette er jo en sak som Gud må ordne. Men da sier Herren at du har de iblant deg som har åndelig autoritet og myndighet til å ordne opp i dette. Det er et presteskap som har ur i mot Tumim, og du må bringe denne saken inn for Gud. Han sa, hvorfor ligger du på ditt åsyn og ber? Israel har syndet. Derfor må det gås til en handling, slik at disse tingene kan komme opp i lyset og bli renset ut. Og når Josva da reiser seg, så taler Herren til ham at du skal bruke den åndens nådegave som ligger skjult i brystduken på ypperstepresten, og så lyste det frem og tilbake i disse steinene, inntil stammen var tatt ut, slektene var tatt ut, huset var tatt ut, og til syvende og sist mannen var tatt ut. Og så, når det var gjort, og han sier, rens dere, for i morgen skal Herren gjøre storverk. Det er ikke bare en gammeltestamentlig regel, men det gjelder også i det nye testamentet. Når Jesus for eksempel taler om den fortapte sønnen, så er det en underbar beretning, selvsagt er det det. Men den taler jo ikke bare om en far som stod og speidet etter en sønn, men den taler om to som møttes nesten på halvveien. Den taler om en fortapt sønn som kjente en drage i sitt hjerte. Timingen var kommet, og han kjente, nå har jeg gått lina ut, nå klarer jeg ikke dette livet lenger. Så er det at han besluttet seg for, jeg vil stå opp og gå til min far. Og så er det faren som møter ham på halvveien. Det er ikke sikkert at faren bare sitter der, og så skal han komme og ta hele initiativet. Det er heller ikke sikkert at guttungen skal sitte i grisebangen til far kommer og plukker han ut av møkka. Men de møter hverandre. Men den som virker og ville, det er jo Gud. Det er ikke gutten som av seg selv kommer på denne tanken, men Paulus er det han som virker i dere og ville. Både å virke og ville, det som er han til behag. Så sånn finner det gjennom hele, og her er det impulsen kommer fra Gud. Han sier, hold dere nær til Gud. Hold dere nær til Gud. Ja, er det slik at du kan, Luther, hvor mye galt han ellers har sagt, så har han i hvert fall i sitt store verk, som han har skrevet om Guds vilje, som han har skrevet om Guds vilje. Så han skriver en bok som er veldig interessant. Jeg tror den er kanskje oversatt på norsk, men jeg har den hjemme på engelsk. Han sier, the bondage of the will. Altså bundetheten til Guds vilje. Det er altså at intet menneske kan ha egen makt eller kraft komme til Gud. Det er ingenting i menneske, og det harmonerer jo med Romerbrevet. Er det ikke tredje kapittel hvor Paulus sier, det er ikke ett menneske som søker Gud. Det er ikke noe menneske som søker Gud. Hvis et menneske søker Gud, så er det fordi Gud i sin nåde har lagt det ned og søker han. Ingen kan søke Gud av egen kraft eller egen makt. Så er det han taler her videre om to grupper mennesker. Han sier, tvett hendene dere syndere, og rens hjertene dere tvesinnede. Han taler altså om syndere og tvesinnede. I salme 24, vers 4 og 5 så står det, den som har uskyldige hender og et rent hjerte, og som ikke har vendt sin hud til løgn og ikke har svoret falskelig, han skal motta velsignelse fra Herren og rettferdighet fra sin frelsesgud. Her er det altså at, du vet, Jakob er jo en mester i dette, det har vi jo vært inne på mange ganger i forbindelse med Jakobs brev, at Jakob han er jo en forkynner til hebreermenigheten. Han er jo en av de fremste forkynnerne til den menigheten som er i Jerusalem. Han var jo leder for den menigheten. Han fremstod jo som leder for menigheten i Jerusalem, og dermed så hadde han en hel masse mennesker som hadde hele sin åndelige opplæring og erfaring fra det gamle testamentet. Og nå overfører han flere av disse gammeltestamentlige tankene og uttrykkene inn i det nye testamentet, og gir det på en måte en ny, Herren. Men nå i en annen ånd enn det gamleste. Nå er det til det gjenfødte mennesket han taler, og ikke til mennesker som i egen kraft prøver å streve seg til å holde loven, noe som Bibelen jo sier at det er umulig for mennesket å bli frelst gjennom loven. Så nå taler han om syndere og tvesinnede. Så sier han, rens hendene, altså skitne gjerninger, og rens hjertene.
sittende tanker og sittende motiver. Rens hendene og rens hjertene. Så er det altså at Jakob han åndeliggjør, han fører det gammeltestamentlige tankeplanet. Det er tankegangen over på et nytestamentlig plan. 2. Mosebok 30, vers 19-21. Og Aaron og hans sønner skal tvette sine hender og sine føtter i det i tvettekaret. Når de går inn i sammenkomsten selv, skal de tvette seg med vann for at de ikke skal dø. Likeså når de treder frem til alteret for å gjøre tjeneste og brenne ild for Herren, de skal tvette sine hender og sine føtter for at de ikke skal dø. Dette skal være en evig lov for dem, for han og hans ett fra slekt til slekt. Så er det at det gamle testamentet, der kommer altså Aaron og hans sønner, der kommer det levitiske prestskap, de går frem til tvettekaret, dette svære enorme karet med vann som sto der, som var en ting som de måtte passere og stifte kjennskap med før de kunne gå inn og tjene Herren i det hellige og det aller helligste. Så er det at de står der, men det er jo ingen som vet hva som bor i hjertet. De ser de vasker beina, de vasker hendene, de ser jo det at de er i fattig med vannet, men hvem kan se om det har skjedd noe i hjertene? Og når du leser Gamle Testamentet så ser du at de var spesialister på de ytre tingene, men de hadde lite sans for de indre tingene og rense hjertene. Men i 1. Timoteus 2,8 skriver Paulus til Timoteus, jeg vil så at mennene på et hvert sted skal be så at de oppløfter hellige hendene uten vrede og trette. Altså rens hendene, det er ikke noe å bare dyppe de ned i et symbolsk vaskevannsvar. Som Pilatus gjorde, men han sier at de må oppløfte dem hellige, slik at det er en renselse i hjertet, som fører at du kan vise frem hendene, at det er rene hender, rene motiver, og rene tanker, som ligger bak det som jeg gjør. Tvesinnede, dipsokos, som jeg har slått opp i grunntekstordet der, i Strongs konkordens, tveåndede, det betyr tveåndede. Det er sånne uberegnelige mennesker. Han sier der må bli renset fra den uberegneligheten at en dag så er det det ene og en annen dag så er det det andre. Det er jo det Gud har tatt et oppgjør med gjennom hele skriften. Og ikke minst i Nytestamentet. Og som det hadde trengtes et durabelig oppgjør med i dag i det som kalles Guds menighet. Dette som Elias sier, hvor lenge skal dere halte til begge sider? Dr. Lam sa i sin oversettelse, hvor lenge skal det halte mellom forskjellige meninger? Altså snart mener de, så mener de. Så var det dette veldig karmelmøte kom, ikke sant? På grunn av denne tvesinnigheten i Guds menighet. Her tar Jakob opp nettopp dette. Så sier han, og rens deres hjerte, og kjenn deres nød, og sørg og gråt, deres latter og venner setter sorg og gleden til bedrøvelse. Det som han taler om, det er å ydmyke seg, for i Jobb 22:29 så står der, han sier jo her at, du vet i Matteus 5:4, salig er de som sørger. Nå taler han om å kjenne nød og sorg i sitt hjerte. Er det noe salig å sørge? Ja, det er jo selvsagt kommer det an på hva du sørger over. Men hvis denne sorgen kommer av en sann omvendelse, det er jo hovedbudskapet i Bibelen, det var jo det døperen Johannes forkynte, omvend dere, altså 180 grader. Det var jo det som Jesus forkynte, omvend dere. Det var det første Peter sa på pinsedag, hva skal vi gjøre, omvend dere, og en hverdag som døper Jesus Kristi navn. Så omvendelsens budskap som fører til sorg, altså en sorg over sitt liv, mener ikke at Jakob mener ikke at folk skal leve et sørgmodig, trist og gledesløs kristenliv, men i relasjon til vers 6 som står der Gud står de stolt imot, men de ydmyke gir han nåde. Altså denne ydmykheten som gjør at du føler en sorg over din egen stolthet og ditt eget liv, det fører til en glede i Herren. Så sier han, er det slatt å vende seg til sorg? Vende seg til sorg. Altså nye verdimålere. Når man ser hvor feil verdi man satte på ting, man ser hvor feil man investerte sitt åndelige liv, og bedrøver over det. Det er jo det som preger vår tid, det er mangel på omvendelse. Mangel på sorg over noe som helst. Det er sånn, kom som du er og bli som du var. Men her er det at Jakob tar et oppgjør med det. Ydmykhet, der står i Jobb 22:29, han skal frelse den som slår sitt øye ned. Og det betyr ikke at du skal gå og senke blikket, men i ydmykhet, da er det at den som ser selv
ydmyg, og han skal Gud opphøye. I Esaias 57:15, for så sier Herren, så sier den høye, den opphøyde, han som troner evinnelig, og hvis navn er hellig, i det høye og hellige bor jeg, og den som er sønderknust og nedbøyd i ånden, for å gjenopplive de nedbøyde sånn, og gjøre de sønderknustes hjerte levende. Gud taler om at det ligger liv i dette å være sønderknust innenfor Herrens åsyn, i sorg over sin synd og i sin egen stilling. Ja da. Det er bare når en ser på sin egen fortreffelighet at en ikke har bruk for Gud. Den som ydmyger seg, sier, jeg klarer meg ikke. Det går bare ad unders hvis det, jeg skal gå frem med min egen kraft. Det er jo sånne mennesker som får nåde av Gud. Det er jo nettopp det. Det er jo det når Paulus beklager seg på denne satans engel, så sier han, min nåde er det nok. For det er nettopp i din skrøpelighet at min kraft skal åpenbares. Min kraft skal fullendes gjennom det at du... Det er ikke skrøpelig, det står i grunnteksten. Det står ikke i grunnteksten, min kraft fullendes i skrøpelighet, men min kraft fullendes i avhengighet. Det er ikke sånn skrøpelig, du skal gå rundt og være skrøpelig og henge med huet over disse maktesløs, men du skal være avhengig. Det er den avhengigheten som han nevner her, også Jakob. Så nevner han det 11-12. Verset om dette med baktale. Katalalio, som betyr å baktale en som ikke er til stede. Det betyr ikke at du tar opp en debatt med noen som sitter der og sier ting som du mener om en eller annen, som du er i dialog med eller i konfrontasjon med. Men det betyr også å gå bak ryggen på noen, baktale, i motsetning til å fremtale. Så er det å baktale, det er en som ikke er til stede og kan forsvare seg. Det skriver Strong at dette ordet betyr. Så kan du si at er det bare det gamle testamentet? I Romerbrevet 1, vers 30, så står det om Gud og mennesker full, der står han full av all urettferdighet, vannet, havesyge, ondskap, full av avvind, mord, trette, sviklist, øretutere, baktalere, Guds forhatte, voldsmenn, overmodet, storskryter, oppfinnsomme til ondt, ulydig mot foreldre, uforstandig, upålitelig, ukjærlig, ubarmhjertig. Iblant alle disse ufyselige egenskaper endret til mordere, så er det legnet opp, altså listet opp baktalere. Så de folk vi er ære av Herren, de er listet opp i hele registret av de aller verste synder. 1. Peter 2:1. Avlegg derfor. Hvorfor? Derfor, fordi dere er gjenfødt, sier han. Ved sannhetsord. Dere er gjenfødt ved sannhetsord som lever og blir. Fordi dere er gjenfødt ved sannhetsord, så sier han, avlegg derfor. All ondskap og all svig og også hykleri og avvind og all baktalelse. All baktalelse. Det er få synder i Bibelen som det advares så mye imot som baktalelse. Og det er likevel en av de syndene som er sterkt utbredt i det religiøse selskapsliv. Og i et samfunn med mennesker over alle slags duppedings og alle slags sosiale medier, så er det dette her, og alle sladderhistorier og over alle ting, så florerer baktalelse. Så sier han at baktalelse, den som baktaler sin neste, han baktaler loven. Han dømmer loven. For han sier, det er kun én ting som til syvende og sist har rett til å dømme et menneske, det er loven. Så hvis du forgriper lovens dom, og gir det selv til en dommer, så er du altså en som hever det over loven og gir deg rett til å dømme. Og det er det mange skriftsteder på, selvsagt. I Romerbrevet 2, og vers 1-2, derfor er du uten en skyldig menneske, hvem du enn er som dømmer. For i det du dømmer de neste, fordømmer du deg selv, for du gjør det samme, du som dog dømmer. Men vi vet at Guds dom som sannhet byder, er over dem som gjør slikt. Matteus 7, vers 1-5, det er Jesus som taler det der. Døm ikke, han taler i bergprekenen, for at ikke selv skal dømmes, for med den samme dom som dere dømmer med, skal dere dømmes, og med det samme mål som dere måler med, skal dere måles igjen. Hvorfor ser du splinten i din brors øye, men bjelken i ditt eget øye blir du ikke var? Eller hvordan kan du si til din bror, la meg dra splinten ut av ditt øye, og se der en bjelke i ditt eget øye. Du hykler, dra først bjelken ut av ditt eget øye, så kan du se og dra splinten ut av din brors øye. Altså, med den bjelken du har i øyet, kan du ikke engang se den splinten. Du taler om en splint som din bror har, men du har så mye bjelker i dine egne øyne, at du blir bedratt av ditt eget manglende syn. Han sier, derfor må det ikke være sånn. Ja. De fleste troende som baktaler, vi kan jo bare prøve oss selv, men de fleste troende, vi alle sammen har jo vært oppe i det, at vi kan si ting som absolutt ikke kan være sagt om andre. Og de fleste troende mennesker,
De tror jo at de fullt på Guds side og gjør Gud en stor tjeneste ved å hjelpe han å snakke sånn om andre mennesker. Men Gud sier at det må du overlade til han. Så er det spørsmålet hvis han kom inn i vår lille møte her på den tirsdag kvelden, Paulus, om han ville si det samme til oss som han sier i 2. Korinterbrev 12, vers 20. Han sier, for jeg frykter for at når jeg kommer. Vil han si det til oss, sier du her i kveld, jeg frykter for at når jeg kommer, så skal jeg ikke finne det slik som jeg ønsker. At jeg ikke skal finne, at jeg ikke skal finnes av dere slik som dere ikke ønsker, at det skal være kiv, avvind, vrede, stridighet og baktalelse, sladder, oppblåsthet og uorden. Ja, det er jo akkurat det. Det er jo akkurat det. Så er det at han taler i vers 13 og så videre, for å gå litt videre i dette kapitlet, om business. Du vet, jødene, den gangen i den antikke verden, på samme måte som de i dag, jødene har jo vært kjent for å være et handelsfolk. Det skal jo enda Bibelen. De var eksperter på det. Det er jo noe av det som har fått folk til å se litt ned på jødene, for de var smarte og sleipe og slue, også i forretningsverden. Jeg tenker på når de reklamerer for varer på TV, så sier de, en koster 999. Altså, det kalte jødepriser når det var 1 krone, du sa ikke det som 1000, men 999, for det var så mye mindre død. Så de var jo litt sleipe på det, og de var verdens beste handelsmenn, og har kanskje opp gjennom årene, og reiste jo omkring som etter landflyktene, de 10 stammen og sånn, spredte seg også gjennom handel, og hadde med seg. De var reisende folk med sine koffert og sine skrepper som drev handel, og rundt omkring også i Norges land, så er jo noen av de mest dyktige forretningsfolka vært jøder, nok om det. Men det var der de fikk utløp for sine evner, forstår han. Og her er det Jakob, han tar en liten formaning til dem. For han sier, så planlegger dere hvilken by der skal dra til for å gjøre big business. Han sier, i morgen skal jeg dra dit og dit. Det er en by som jeg har mulighet til å sope innom gryn. Men det er bare det at det er ingenting i denne verden som i seg selv, uansett hvor lovende det ser ut til business, så er det ingenting i fallets verden som automatisk gir suksess, i hvert fall for en troende. Det er ikke det. Han sier, du vet i Lukas 12, så taler Jesus med den rike bonden som hadde brukt mye tid på, og så og høste og bygge større og større låver, og når han hadde forsopet inn alt det han hadde plass til, og så hadde det mye godt liggende for mange år, så banket det jo på bondemannens dør. Han sitter i kubestolen, og så hører han, i denne natt så kreves din sjel av det. Hvem skal så ha alt du har samlet sammen? Hvem skal så alt? Så det er ikke noen garanti, selv om du klarer forretning og klarer det, så er det ikke noen garanti for at det skal bringe noen lykke. Men så er det jo det at samtidig så må vi ikke ta dette så, at man hopper fra den ene grøfta til den andre, og sier at fordi at denne bonden satt der ikke, og fikk ikke med seg noe av alt det han hadde strevet for, så bør vi ikke gjøre noen ting, for det kan banke på vår dør også, så har ikke jeg falt i den dumhet å gjøre noe for å få noe, men der er det som en gyllen middelvei midt i, så at vi ikke blir ineffektive og handlingslamme, og ikke gjør noen ting. Men det som Jakob appellerer til, han sier, gjør business, men ha Gud med den. Han sier, hvis Gud vil, så vil jeg dra dit. Hvis Gud legger åpning for det, hvis Gud legger til rette for det, så skal jeg dra til den og den byen, åpne en butikk der, eller starte en foredrag der. Det er hvis Gud vil. Han sier ikke at du aldri skal drive noe business. Gud har behag i mennesker som driver business. Det er jo klart han er det. Så det hører med, det hører med. Når ikke det blir det toneangivende, når ikke det blir det viktigste. Han taler om endetiden som det var på Noas tid og så videre, de kjøper og selger. Det er jo ingenting galt å kjøpe og selge, gifte seg og ta tekt og gi tekt. Alt det. Det er jo ikke noe galt i det. Men det som han beskriver, det mennesket lever bare på det horisontale plan. Du leser kun om hva de driver med på det horisontale plan. Du leser ingenting om det vertikale plan. Du leser ingenting om at de har noe med Gud å gjøre. At de driver gudstjeneste. At de er opptatt med det åndelige. Derfor så beskriver han endetiden som et en surfing på det horisontale plan, som ikke blander Gud inn i disse tingene. Ta tekt og gi tekt, men ikke spør Gud om hvem du skal gifte deg med, og så videre, og så videre. Og sånn med business også. Så han sier, om Herren vil, så skal jeg gjøre dette eller hint. Den store mannen Paulus, man skulle tro at han hele tiden var 100% sikker på at han var i Guds ledelse, men at han gjorde det var han nok også.
Det var nok også, men fra tid til annen så kan det virke som at han hadde fått med seg folk han helst ikke skulle hatt med seg, og ting og tang. Men hvis du leser for eksempel 1. Korinterbrev i det 16. kapitlet og 5., 6. og 7. verset, så skriver han: «Jeg kommer til dere når jeg har reist gjennom Makedonia, for Makedonia reiser jeg gjennom, men hos dere blir jeg kan hende noen tid, eller endog vinteren over, for at jeg kan følge av dere dit, og som jeg siden skal reise. For jeg tenker ikke å se dere nå på gjennomreisen, for jeg håper å bli noen tid hos dere, om Herren tillader det.» Om Herren tillader det. Han er forkynner. Han måtte ha Herrens tillatelse. Man bruker av og til å si at ja, jeg må ha et kall for å være vitne. Jeg har ikke kall til å være vitne. Så kan man svare det motsatte, at det er ikke til å være et vitne du trenger et kall, men det er til å være ikke vitne som du eventuelt må få et kall fra Gud. For Bibelen sier at jeg skal være mine vitner. Ja. Så man trenger ikke, det generelle kallet gjelder for alle. Men når det gjelder når tid og hvor, rett sted til rett tid, vet du, i 13. kapittel av Apostlenes gjerninger, så forbød ånden han å reise til Bitynia, ikke det, og til Asia. Herren ga meg ikke lov. Herren ga meg ikke lov. Herren ga meg ikke lov. Og her er det han sier at jeg håper å komme til dere om Herren tillader det. Det er ikke så jeg håper å komme til dere om hovedkontoret har lagt opp reisene mine på den måten. Han var 100% avhengig av å være leder av Gud. De hadde ikke dette religiøse maktapparatet, så hadde de heller ikke noen lønn fra noen. Men i 1. Korinther 4:19 så sier han: «Men jeg kommer snart til dere om Herren vil, og får da lære å kjenne, ikke ordene, men kraften hos den som opp.» Han sier at «jeg kommer til dere om Herren vil, om Herren vil.» Det er nok noe vi burde kanskje litt oftere si. Til skal vi si «skje din vilje». Skal vi si det i alle våre bønner? Nei, ikke der hvor vi vet Guds vilje. Ikke der hvor Guds vilje er klart og bevart i skriften. Men alle de andre tingene som ikke har noe klart i riktig ord, der må vi føye til «ikke min vilje, men din vilje skje». Du ser det jo hver dag i nyhetene, når dere er fra Midtøsten. Disse Midtøstens muslimer, de føyer alltid til når de blir intervjuet, hvis Allah vil. Hvis Allah vil. Det er liksom, hvis Allah vil. Nå er det sikkert en munnheld for dem, men likevel så er det noe i det. Jeg kommer hvis Herren vil. Ja. Så avslutter han dette merkelige. Den som altså vet å gjøre godt og ikke gjør det, han har syndet det. Han har syndet det. Salomo sier kunnskap øker smerte. Kunnskap øker smerte. Altså med kunnskapen følger det et større ansvar. Både på, til godt og til ondt, selvsagt. Og det jeg slo opp dette ordet i Romerbrevet 14:23, hvor Paulus skriver: «Alt som er ikke gjort av tro, det er synd. Alt jeg ikke gjør av tro, det er synd.» Så kommer vi over i dette 5. kapitlet. «Og nå, dere rike, gråt og jamre over deres ulykke som kommer over dere. Deres rikdom er råtnet, og deres klær er blitt møllett. Deres gull og sølv er rustet bort, og rusten på det skal være til et vitnesbyrd imot dere, og ete deres kjøtt som en ild. Dere har samlet skatter i de siste dager.» Her er det altså Jakob vil minne om hvor verdiløs egentlig jordisk gods er i seg selv. Det har bare sånn en veldig, veldig kort tidsbetydning for oss. Så minner han videre hvor korrupt rikdom gjør mennesker. Rikdom fører til en korrupt måte å tenke på, og en korrupt måte å behandle andre mennesker. Han sier i 4. verset: «Se deres den lønn som dere har forholdt arbeiderne.» Altså, dere har blitt rike ved å snyte andre mennesker for lønnen. Så sier han her at «gråt og jamre dere». Jeg slår opp dette ordet også i Svangs. Dette «gråt og jamre dere», klage, det er oversatt fra et sånt et onomatopoetikon-ord, som har en, hva skal vi si, en skjult betydning. At det setter tanken hen på andre ting. Du vet hva et onomatopoetikon er? Hvis du sier «mø», så ser du for deg «ku». Du sier ikke «ku», men hvis du sier «mø», så ser du for deg «ku». Ser du «nøff», så ser du en gris. Altså sånne ord som har en symbolsk betydning. Og det er det som Strong skriver om dette ordet her.
Frolesesein, som han skriver her, som betyr å hyle og skrike. Og det viser hen til dommen sa. Han sier i Jesajas 13,6, skrik og jamre dere, for Herrens dag er nær, den kommer som en ødeleggelse for den allmektige. I Amos 8 så sier Amos, palasses sanger skal bli til klageskrip på den dagen, sier Herren Israels Gud. Der ligger like mengde, overalt kastes de til sidestille. Hør dette, den som higer etter å oppsluke den fattige og gjøre ende på de sakmodige i landet. Der som sier, nå er nymånedagen slutt, så vi kan selge korn, og sabbaten, så vi kan åpne kornbodene og gjøre efan liten og sekelen stor, og forfalske vekten, og kjøpe de ringe for penger og den fattige for et par sko, og selge av avfall av korn. Herren har svåret ved Jakobs stolthet, jeg skal aldri glemme alt det de har gjort. Så er dette Gud i det gamle testamentet? Gud i det gamle testamentet, er vi ikke glad for vi har den samme Gud i det gamle og det nye? Det er ikke samme, så plutselig er han blitt snillere. Han er akkurat den samme Gud, uforanderlig. Men det er kommet noe imellom. Ikke sant? Han som har tatt det på seg, han som har vært straffen og skylden, og som har gjort, latt oss få del i hans liv. I det gamle testamentet så kunne en synder komme, han har gjort en synd. Hadde han drevet hår, så kunne han komme med den sauen sin gående opp gjennom gata. Han kom med den i taustumpen rundt halsen, og den breka, og sauen breka. Han visste jo ikke at hele dette horeriet skulle legges på han. Han visste jo ingenting, han bare gikk ved siden av mannen opp gjennom gata. Og alle sammen som så, her kommer naboen med en sau, visste at den mannen må ha gjort noe forferdelig galt, så den sauen, den breker og nesten bekjente syndene for ham på veien. Og så kommer han frem, så må mannen, stakkaren, legge hendene på den der sauens haue. Presten står ved siden, presten skal ikke overføre sin synd, men stakkars synderen må legge hendene på hodet på offeret, enten det er turtelu, en duung, en sau, en stut, eller hva det er for, så må han legge hendene på det. Han måtte bringe et dyr i henhold til hvor mye penger han hadde. Var han lut, fattig, så måtte han kunne bringe en turtelu eller en duunge. Han har ikke råd til noe mer. Og Gud så det, han har ikke råd til noe mer. Og når han da skulle offre den, så tok presten og kløyfte den i to, og tok ut krossen og så videre. Og så videre. Det var ikke så mye du fikk se av Jesus i en duunge eller en turtelu. Kommer du med et større dyr, så så du mer. Og så kom du med storstuten, så var det leverlapper og nyrer og hjerte, det var det ene, men du så offer på en langt rikere måte. Men Gud la det til rette, slik at enhver skulle komme med de offer som passet for den. Hvis det er Herren. Og så er det når han har lagt hendene på dette offerdyret, så, og overfører synden sin, så ble dyret slaktet. Og så har det sprutet litt blod fra lammet, kanskje på kjortelen til denne mannen som kommer. Og så går han tilbake hjem til kjerringa og til huset sitt med taustumpen i handa som han har leia dyret med. Det er alt han har med seg hjem igjen. Og litt blod på kjortelen sin. Så vet han, min synd er tilgitt. Men lammets uskyldige natur kunne ikke overføres til meg. Jeg kunne legge synden min på lammet. Men lammet kunne ikke overføre sin lytesløse natur. Det skulle være et lytesløst lam. Den kan ikke overføre det til meg. Men når Jesus tok på seg synden, så tok han ikke bare på seg synden, og så går du videre i samme ånd som du kom. Men han overfører sin natur til deg. Det er jo det som er det store. Det er jo det som er det store i det nye testamentet. Så er det at det var tre hovedinntektskilder som Jakob nevner her. Det ene er korn. Og så taler han om her om ulykken som kommer over disse, den businessen som de har drevet med. Edos rikdom er råtnet. Han sier at dette har med korn å gjøre, de som slo akeren for dere, de som høstet inn kornet. Han sier at dere har snytt i for betaling. Han sier at rikdommen er råtnet. Altså kornet, det er råtnet. Og så var det klær. Deres klær er blitt møllete. Klær, det var en stor, verdifull handelsvare. Så det er jo bare sånn som Lydia, hun var jo purpurkremerske, hun solgte kostbart stoff til klær. Og du finner det mange steder i Bibelen. Josef for eksempel, når Josef møtte sine brødre, så ga han dem festkledninger. Du finner det hele veien, at det var det. Samson, han sa, hvis dere kan tyde denne gåta som jeg fremstiller i bryllupet her, så skal dere få 30 festkledninger. Det var helt sånn. Akan, han begikk sin synd fordi han så en babylonisk festkledning som lå der iblant vandrestegodset. Han tok den. Klær, det hadde en veldig stor betydning.
Du husker da Naaman kom, så hadde Naaman med seg masse smokinger som han ville gi til profeten. Hvis du kan kurere meg, så skal du få hele, alle klene som jeg skal få, alt mulig som du trenger av flotte stasler. Dette klarte ikke Gehazi å se på. Så han følte etter Naaman og fikk seg noen festkledninger med seg hjem, og gjemte de i huset til senere anledning. Han skjønte tiden er ikke inne i menigheten til å ta frem disse tingene nå, men når menigheten er glidt lenger inn i frafallet, så kommer det, så får alt dette her. Sånn er det. Paulus sier i Apostlenes gjerninger 20, vers 33, jeg attrådde ikke sølv eller gull eller klær av noen av dere. Og her er det at han sier, disse klærne kan bli møllspiste. Så er det Jakob, han går så langt at han sier, deres gull og sølv er rustet bort, og rusten på det skal være til et vitnesbyrd mot dere, og ete deres kjøtt som en ild. Det har samlet skatter i de siste dagen. Han sier, deres sølv og gull skal ruste. Nå vet vi at sølv og gull kan ikke ruste. Så hvorfor vi i verden skriver da han at sølv og gullet er rustet? Men hvis Gud har bestemt seg for at ditt gull skal ruste, så kan hvilken gullsmed som helst si hva han vil. Har Gud bestemt at ditt gull skal ruste, at ditt sølv skal ruste, så ruster det. Gud kan få gull og sølv til å ruste. Det som du rent menneskesett trodde var uangripelig. Det som du rent menneskesett hadde banksjefens garanti på og aksjemeglernes garanti på, at det er absolutt ikke noe som kan tape sin verdi. Hvis Gud har bestemt at det skal tape sin verdi, for det du har ikke gått rett frem i business, så kommer det til å tape sin verdi. Det er en veldig sterk ting som, det er en veldig sterk ting som Jakob kommer her, som vi alle sammen trenger egentlig å legge oss på hjertet. Ja. Så sier han her at dommen over dette, det spesielt faller på endetidens mennesker. Nå vet vi at hele Nytestamentet dreier seg om endetiden. Men han sier her at dere har samlet dere skatter i de siste dager. De siste dager. Og hvis du går til de siste dager, altså, jeg har jo mange ganger når jeg har talt, delt inn endetiden, at den siste tid, dere til hvem de siste tider er kommet, de begynner med apostlene. Men så lever vi de siste dager av de siste tider. Det er en begrenset tidsepoke av de siste tider, som heter de siste dager. Så kan jeg være uenig om det, men det er i hvert fall en måte å se det på. Og da dukker vi plutselig opp i endetidens menighet, som heter Laodikea, som sier, jeg er rik, har overflod og mangler ingenting. Ikke sant? Så sier Herren, det der, som synes å være rikdom, det er noe som, når det rammes av Guds dom, så er det ussel, ynkelig, fattig, blind og naken. Ikke sant? Jeg synes Jakob, han preker som en skikkelig kommunist. Han preker imot klassesiden. Han preker imot det å heve seg over andre på grunn av rikdom. Han taler veldig imot klassesidens egoisme, som i enkelte miljøer i den kristne verden har fått et enormt fotfeste. Og det er enorm forskjell på rik og fattig, og så videre. Amos 3:10, jeg står opp til vers i Amos 3:10, han sier, du vet ikke å gjøre det som rett er, sier Herren, de som dynger opp vold og ødeleggelse i sine palasser. Ganske sterk ord som Amos kom med det. I Amos 5:10, står det, på tinget hater de den som hevder retten, og de avskyr den som taler sannheten. Derfor fordi dere trer ned den fattige og tar avgift i korn av ham, skal dere ikke få bo i de hus av hungensten som dere selv har bygget, og ikke drikke vin fra de herlige vingård som dere selv har plantet. Esaias, han advarer i kapittel 5, vers 89, ved dere som legger hus til hus og mark til mark, inntil det ikke mer er rom tilbake, så dere blir boende alene i landet. Dere raner til dere, raner til dere, og i fattige tider, i uår, så tar dere avgift av de fattige i form av korn, så når våren kommer, så har de ingenting å så ut, og så sitter dere igjen med hele eiendommen. Det er masse sånne skriftsteder, og så kan vi si, har dette noe med evangeliet? Er det noe vits for oss å preke om sånne ting? Nå er det, som jeg sa, Bibelen vier en stor plass til dette. Og alt som Bibelen taler om, det er veien til velsignelse, er det ikke det? Det er veien til velsignelse.
Han sier Jesus I Lukas 18, hvor vanskelig det sånn, for en rik å komme inn I himmelsriket, det verre enn for en kamel å komme gjennom et nåløye. Verre enn for en kamel å komme gjennom et nåløye. Ja da. Så det jo alltid noen teologer som har funnet ut at det går an allikevel for en kamel, men å komme igjen. For et nåløye, teologen sier nåløye, det når den store byporten I byen var lukt, den store massive porten var lukt, sedertresporten, når den var lukt. For å stenge ute nattens retsler og røvere som måtte komme, og en tilfeldig forbipasserende skulle komme sent på natta, for at de skulle slippe å dra opp den svære porten, så var det en lite port I porten, en lite smal for tynne folk som hette nåløye. Der kunne du få en kamel igjennom hvis du dro han I forbein og dyttet han I baken. Så det var... Men Jesus sier jo, så det var mulig for en kamel å komme igjennom et nåløye. Men det jo ikke det Bibelen sier, for mennesker dette umulig. Jeg sier for mennesker dette umulig. Men for Gud alle ting mulig. I 1. Timoteus 6, vers 9-10, men de som vil bli rike faller I fristelse og snare og mange dårlige og skadelige lyster, som senker menneskene ned I undergang og fortapelse, for pengekjærhet en ro til alt ondt og har lyst, dertil har sommerfart vil fra troen og har gjennomstunget seg selv med mange piner. Men du, Guds menneske, fly disse ting. Ja. Det hva Bibelen sier. Paulus skriver det, og han jo tross alt heller til alt overmål hedningens apostel. Bibelen har en klart budskap og en klar profil på dette, som kan si har en sosial karakter. Bibelen lærer det å få lønn. Og jeg siterer til det skriftet på det, hvor han sier til sine disipler, at det skal bli, når det tar inn I et hus, så bli I det huset, velsignelse vil komme over huset, bare bli der, ikke fly fra hus til hus. Han sier, og et det som settes fremfor dere, for en arbeider sin lønn verd. 1. Timoteus 5, 18, sier Paulus på skriften, sier, du skal ikke binde mulen på en okse som tresker, for en arbeider sin lønn verd. Dagarbeiderne I Israel, de levde av daglønn. Og det var en straff I Bibelen. Den Gud som midt iblant oss her I dag, han sier I Bibelen mange ting om det. Han sier når det gjelder dagarbeiden 5. Mosebok 24, så sier han, du skal ikke gjøre urett mot den nødlidende. Altså en dagarbeider, han levde på sultegrensens rand. Han måtte hver dag, han hadde ingen, det var dårligste betalte dagarbeider. Han hadde ingen kontrakt på noe. Han hadde lønn for dagen. Og når dagen var ferdig, så vil det som Jesus sa, så kalte sjefen arbeiderne inn, og så ga han dem. Så var noen fornøyd for, misfornøyd for det, de som kom sist, for eksempel som de som kom først. Men han betalte dem ut med en gang. Før kvelden var omme, så måtte de ha penger så de kunne gå og kjøpe mat. Sånn var det I gamle Israel. Og da sier han her at du skal ikke gjøre urett mot en nødlidende og fattig dagarbeider, enten han en av dine brødre eller en av de fremmede som bor I ditt land rundt om I dine byer. På dagen skal du gi han hans lønn, og før solen går ned, for han fattig og stunder etter sin lønn, ellers kunne han rope over deg til Herren, og du får synd på det. Gud tenker på fattige mennesker. Gud tenker på fattige mennesker. 3. Mosebok 19. Du skal ikke frata din neste noe med urett og ikke rane noe fra han. Du skal ikke la en dagarbeiders lønn bli natten over hos deg til om morgenen. Ordspråket 3:28. Si ikke til din neste gå bort og kom igjen. Jeg skal gi deg det I morgen når du kan gjøre det straks. Jeremias 22:13. Ved han som bygger sitt hus med urettferdighet og sine saler med urett som lar sin neste trelle for intet og ikke gir han hans lønn. Malakias 3:5, jeg vil komme til dere og holde dom og være et hastig vitne mot trollkarlene og horkarlene og dem som sverger falt og mot dem som forholder dagarbeideren og hans lønn og gjør vold mot enken og den farløse og som bøyer retten for den fremmede og ikke frykter meg, sier Herren. Her ser du at en som forholder dagarbeideren hans lønn så ikke han kan komme hjem og kjøpe mat til kone og barn. Han står på linje mellom trollmenn og horkarler og de som sverger falsk. Bibelen en veldig praktisk bok ved siden at den så dyp åndelig, så den også virkelig en praktisk bok. Det burde faktisk være en bok som ville ligge frem på skrivebordet og kontorbordet til formann I LO og Arbeiderpartiet. Det er jo nettopp signaler som de burde lytte til, som Bibelen veldig krystallklar på.
Så har du vers 4-8 her. Se den lønn som dere har forholdt. Hør nå her. Se den lønn som dere har forholdt arbeiderne som skar deres saker. Den skriker, og høstfoldens rop er kommet inn for den herre Sebaots ører. Dere har levd i vellevnet på jorden og efter deres egen lyst, og dere har gjødd deres hjerter på slaktedagen. Dere har domfelt og drept den ferdig. Ingen gjør motstand mot dere. Vær da tålmodig, brød, til Herren kommer. Se, bonden venter på jordens kostelige grøde og bier tålmodig på den til den får høstregn og våren. Vær dere og tålmodige, og styrk deres hjerte, for Herrens komme er nær. Veldig sterke, gode ord. Det tror jeg var den siste jeg ble bedt av og til om å holde bibeltime på det som ble kalt predikantkonferansen her på Sørland også. Og der var det gjerne samlet alle de som hadde et eller annet med forstander, eldstebord og misjonærer og evangelister og predikanter i fylkene her på Sørlandet. Jeg husker det var den siste. Det var den siste bibeltimen jeg holdt. Da talte jeg om profetene og profetørene. Profetene og profetørene. Jeg tror at det som Jakob her skriver, det har et skjult budskap også. En skjult mening. Det man opplevde som evangelister, det skammer meg ikke et øyeblikk for å si, og det anklager pinsebevegelsen for. De stjal det som vi skulle ha. Det gjorde de mange, mange, mange ganger, som resulterte i at 200-300 evangelister ga opp sitt kall og reiste hjem igjen. Kanskje kunne de ha alltid orket å reise, fordi at som evangelist så bodde du jo hjemme i huset og fikk det beste de konserverer og alt det der, så du levde jo sånn sett på den grønne greien. Men for kone og barn og regninger og hus og hjem og hva det måtte være, så ble det litt annerledes. Så her er det at det var noen som skar akeren. Skar akeren. Noen som skar akkurat nå gjorde arbeidet, fikk inn folk, mennesker ble frelst. Jeg husker hvordan mennesker ble frelst, og massevis ble døpt, mange ble møtt av Gud, mange ble helbredet, mange ble løftet opp fra elendighet. Men de som tok pengene, det var jo noen helt andre. Jeg husker hvordan de samlet inn 40.000 til evangelistene på Hedemarktoppen. De 40.000 ble brukt til å asfaltere foran hovedinngangene. Ja da, jeg kan nevne mange eksempler på det. Men her ser jeg at dere har domfelt og drept den rettferdige, ingen gjør motstand, og det er ingen som protesterer på den urettferdighet som det er mellom de som arbeider og de som tar gevinsten av arbeidet. Dessverre. Så bygde de sine palass og kirkepalass og sine ditt og sine datt, mens de som skulle hatt lønn for, de måtte bare slutte å finne seg et sekulært arbeid. Og mange gråt og gråt over det. Nok om det. Så sier han til disse, vær tålmodig. Der kommer en dag hvor Herren kommer, hvor oppgjøres time kommer, og dere skal få for det dere har gjort, og de andre skal få for det de gjorde imot dem. Han taler om en dobbeltsidighet etter. Ja. Så taler han om at du må vente tålmodig på høstregne og vårregne. Høstregne, det var det som kalles også tidligregne. Høstregne, det var det som skulle til for at når seden var sådd, så måtte det komme regn for at den skulle spire og gro og slå røtter. Det var høstregn. Så gikk den lange tida med forskjellige, la sin sol gå opp og la regn. Men så kommer den avgjørende regnet, som er da vårregnet. Høstregnet, det var i oktober, november, i månedsskiftet. Så kommer vårregnet i april, mars-april. Og det var det som var modningsregnet. Han sier, der må vente tålmodig. Det er en tid fra det som er sådd til det som kan høstes. Så vær tålmodige, brødre. Vær tålmodige. Sukk ikke mot hverandre. Klag og knurr ikke mot hverandre. Sukk ikke mot hverandre. Aksepter at det er en tid hvor du ikke ser resultatet av det du gjorde. Det er en tid hvor du må vente til vårregn setter inn, som viser resultatet. Og som vi som Gud har vannet det du sådde. Bibelen sier at jeg plantet, Apollos vannet, men Gud ga vekst. Det er bare Gud som kan anerkjenne vanninga. Og det anerkjenner han ved at han gir vekst. Så han sier, ikke sukk mot hverandre. Ikke sukk mot hverandre, brødre, for at ikke skal dømmes. Skal ikke dømmes. Ja da. Sånn er det. Det var litt om det. Det var litt tungt stoff i dag også. Og så blir det bedre neste gang. Da kommer vi inn på dette underbare med er noen iblant er der syk.